Idrettens himmel og helvete i løpet av ett døgn. Håndball-VM for herrene i januar. Ja da! Han tar det nå! Steinar Ege! Jeg har spurt deg før, og jeg spør deg igjen. Vil du gifte deg med meg? Det ene døgnet slår håndballgutta regjerende verdensmester Tyskland i en thriller av en kamp. Det to sekunder! Det en sekund! Det Norge vinner! Og Norge vinner! Tysklands Heine Brandt holdt på å knuse dommerne etter kampen. Spiller om semifinale dagen etterpå mot Polen, må vinne for å komme inn i historisk semifinale. Leder med to mål når det gjenstår 2,5 minutter. Og Mamelund! Mamelund! Christian Kjelling, der det jo ingen, og målet ute. Og klarer å rote bort det hele og tape. Nei, og nei, og nei, og nei! Vi var så nær en historisk aften! Det er å gå fra himmelen.